Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video på min kanal. I dag så har jeg faktisk pyntet meg litt, og det anbefaler jeg til dere som sitter hjemme nå. Så det er vel anbefalt at de fleste skal holde seg hjemme, men å bare pynte seg litt en dag, bare føle seg fin, og bare sminke seg litt, fikse seg. Og i dag føler jeg meg som at jeg er i et vårmood. Altså, jeg snufser som en gærning. Så, det er litt sånn ræva lys, som vanlig, for jeg sitter liksom, jeg har sånn, se her, det er sånn tak. Det er tak der, og så har jeg liksom sminkespeilet mitt her, så det er best lys her, vil jeg si, men samtidig litt dårlig. Og det får det bare være. Det vi skal gjøre i denne videoen er at vi skal teste ut lip plumpers. Og jeg tror jeg har to stykker her hvertfall. Den ene er jo nesten brukt opp, og den andre tør jeg nesten ikke å bruke, for den er så, ja. Jeg har brukt den for et år siden, og den er så ekstrem at jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av meg. Egentlig så skal hovedvideoen handle om den gjerningen her, Plump It, som jeg bestilte for 2 år siden, fortsatt ikke laget video på. Fordi den er så jævlig. Den er helt jævlig liksom. Så det andre her er jo Too Faced sin Lip Injections Extreme, som jeg kjøpte i USA i sommer. Og den er jeg veldig glad i, fordi den er ikke så vond at det gjør vondt, hvis du skjønner. Den stikker, men det er ikke så vondt at det gjør vondt. Kjøpte en ny nesespray, og den har jo endret logo på den. Jeg tenkte egentlig at dette kom til å være en superkul video for 2 år siden. Nå vet jeg ikke om denne videoen er superkul lenger. Så denne skal jo se som at du har tatt fillers i leppa eller Restylane. Den skal tydeligvis plumpe det så fælt, og samme skal denne. Så vi kan starte med denne da, siden jeg vet at denne er mildest. Jeg må snart ha ny, for den er snart tom også. Alle venninnene mine er jo helt gærne etter denne, så de jo tar den hele tiden. Så, det er en lipgloss. Og jeg har litt sminke på leppa her, ja. En lipgloss som har egentlig en helt ok shine. Den er ikke sånn veldig glossy, men den er liksom sånn konsistens at du føler at den sitter en stund. Den har en litt sånn tjukk konsistens i seg, så du kjenner liksom at den kommer til å fukte litt i tillegg. Ok, det som står på den er at det er en instant and long perm lip plumper, og den her har vært sykt populær på TikTok for et halvt år siden. Jeg vet ikke om noen av dere hadde TikTok da, men det hadde jeg. Jeg hadde TikTok siden Musical.ly, så jeg har vært på den appen hele livet mitt. Det står egentlig ikke så veldig mye. Den skal i hvert fall gjøre så leppene blir større etter sånn 5-10 minutter, og nå kjenner jeg kanskje litt sånn tingling sensation. Jeg kjenner at det prikker på leppa mi. Og nå glemte jeg å ta før- og etterbildet da. Så er det egentlig bare å vente om leppene blir større eller hva. Board in the house. Jeg har blitt helt avhengig, altså jeg har blitt mer avhengig av TikTok nå enn jeg har vært. Jeg sitter på TikTok sånn 13 timer i uka, tror jeg. Jeg synes det er ganske mye. Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Jeg begynner å se at leppene får en litt mer sånn plumping-effekt. Det er jo egentlig ganske ekstremt at altså, en lipgloss kan plumpe leppene sånn her da. For du tenker jo ikke at altså, du må jo tenke at det er noe sykt inni den lipglossen for å få det til å bli sånn. Liksom, hva er det jeg har gjort mot deg, liksom? Hvis du ser på leppene mine nå, det er kanskje bare jeg som ser det. Jeg vet ikke om dere ser det engang, ja. Men jeg synes det synes. Jeg synes det synes veldig. Jeg synes de har blitt større, ja. Jeg vet ikke hva dere synes, ja. Men jeg føler at når jeg gjør sånn her, for eksempel, så ser det leppa mi. Er litt sånn. Leppa blir liksom mer sånn her. Nå har jeg hatt på den her i sin virkingstid, og jeg synes den her er en veldig fin en. Den er ikke sånn som gjør det jævlig rødt, eller jævlig irritert, eller liksom. Den her gjør ikke leppene dine noe vondt. Den er bare tingly, og den er ganske sterk, men den er ikke så sterk at det gjør vondt. Og den her, på en måte, jeg har jo nesten brukt den opp. Så den her er liksom fin å bruke, uansett da, med eller uten sminke på, lepp. Ikke, og jeg er veldig fornøyd. Det er derfor jeg skal kjøpe meg en ny av denne her, hvertfall. Jeg har merket at det kan svi litt her. Og hvis du tar det produktet utenfor leppene, så blir det ekstremt rødt og irritert. Så ikke gjør det. Da bare gjør sånn her, ja. Så nå har vi gjerningen her. Plump It fra Plump It. Det er en sånn her, og så trykker du på denne. Så kommer det produkt. Jeg vet ikke hvor mange gutter og jenter som har prøvd den her, så jeg skal prøve å ikke få herpes opp i alt her. Men den har en sånn her applikator. Det ser egentlig ikke så veldig riktig ut, og så trykker du her nede. Så kommer det opp. Så den her ligner mer på noe du ikke liker oss eller noen ting. Dette er seriøst bare for å plumpe det. Og den er så sterk. Let's go.
Fy faen. Det svir så jævlig. At jeg føler at leppene mine kommer til å dette av. Au, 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 au. Fytt i svarte granskeven. Det gjør vondt, liksom. Det gjør jævlig vondt. Det er det dummeste jeg har gjort. Fy faen, det gjør så jævlig vondt, liksom. Det kjennes ut som at jeg har tatt den sterkeste chilien som finnes og har smørt ut ved hele leppa. Se på de. Altså, se på de. Au, jeg kan ikke huske at det gjorde så vondt som det gjorde nå. Fordi det her var helt, det her gjør så vondt. Det roet seg litt nå, men det gjør så jævlig vondt, liksom. Det kjennes seriøst ut som at jeg liksom har påført meg selv smerte med vilje. Som at jeg bare, som så klasjet den sterkeste chilien og bare tatt alle frø og gnidd på leppa. Det er helt jævlig, og jeg har høy smertetarske, bare sånn til å vite. Se på dem. De er ekstremt hovende, liksom. Jeg kødder ikke. Dette er ekstremt hovent for leppene mine å være. Å, det gjør så vondt! Og jeg bare anbefaler ikke slikk på det du har på leppene, fordi det svir i kjeften og... Ser dere mye forskjell? Fordi... Jeg ser jævlig mye forskjell, men det er jo sikkert litt sånn annerledes når det liksom føles ut som at de er drithovende, så føler du at de er større enn det de er. Altså, det er så sterkt at jeg får helt snørreanfall. Jeg mener bare at, altså, er du ute etter at du skal få resultat, så kjøp den her. Jeg husker ikke hvor jeg kjøpte den, det er så lenge siden. Så det er bare å søke opp Plump It, Plumping Gloss, så kommer det sikkert opp. Men om dere har lyst til å ha så vondt for å ha store lepper, jeg vet ikke hva jeg skal si, fordi det svir og gjør vondt enda. Og det er bare helt... Jeg bare... Det er en grunn til at jeg så vidt har brukt den her, og at jeg prøver å lure alle guttekompisene mine til å bruke den på fors, liksom. Fordi det er helt jævlig vondt. Se! Ah! Og det er liksom, en ting er, det hjelper liksom ikke å tørke det av heller, for den har allerede gravd seg langt under leppa di. Og de blir bare større og større, se på de. Altså, det svir som faen enda. Jeg hater deg. Og for at jeg gjorde denne videoen. Og nå har jeg liksom hatt dobbelt opp med plumping her også. Jeg husker at jeg så Tati gjøre det her for sånn 2 år siden, når jeg bestilte den. Og hun tok liksom 2 runder for å sjekke hvor store de kunne bli. Jeg kjenner at... Jeg hadde bare angret mer og mer hvis jeg hadde gjort det. Men så hadde det også vært mer og mer gøy for dere å se. Men jeg vil ikke ødelegge leppene mine, liksom. For jeg kjenner at det her funker ikke. Det her er ikke deilig. Det her tingler ikke. Det her er ikke en tingling sensation. Det her er en brennende følelse av å ha spist det sterkeste på hele jorda. Sånn, dere ser her. Se på den hovedgreia her. Og her. Det har blitt helt hvitt, jo. Og leppene mine har blitt så røde. Det blir så rød at det arret jeg har her syns nesten ikke lenger, fordi hele leppa mi er samme farge nesten. Men se, jeg er så svære jeg. Jeg blir litt sånn sjokkt. For det andre ser du hvor søt jeg er i dag. Se på meg. Ok, nå roler det seg. Det er veldig deilig. Hva er det jeg finner på når jeg sitter inne hele dag? Altså, det koronagreiene her er jo ikke bra for noen. Nei, fy faen altså. Jeg tror den her koster 400 kroner eller noe sånt. Jeg husker ikke siden. Det er jo 2-3 år siden jeg kjøpte den. Men jeg tror den koster rundt 400 kroner. Fy faen, de leppene her. Og det er sånn, uansett hvor store lepper du har fra før, eller små lepper du har fra før, så vil du se forskjell med den her. For mange av venninene mine har prøvd den, og de er helt sånn... Ok. Hvorfor blåser du liksom? Hvorfor er det gjennomtrekk nå? Mister jo garantert litt følelsen i leppa di etterpå. Og siden vi gjør det her i en video, så kan jeg ta bittelitt til på leppa. Fy faen, nå kommer det, vet du. Å, fy faen. Jeg er så jævlig dum. Hvorfor gjorde jeg det? Au. Au.
fucking stupid idiot. Why the fuck are you so fucking stupid? Det er helt sykt, leppene blir steinharde liksom. Drithare. Åh, oh, gjorde jeg det her. Herregud. Herregud. Nei, vet du hva? Jeg bare sier sånn at hvis dere er interessert i å prøve lipplumping, så som sagt så heter det Plump It. Nå sier jeg det at jeg vet ikke hvor jeg kjøpte den. Bare sånn, ikke spør om det, for jeg vet ikke. Åh, fy, det er litt dropp. Så, without further ado, this is like the final result. Jeg personlig ser mye forskjell, og det er nok også fordi jeg kjenner at det svir og brenner som et svarte granskeven, liksom. Åh! Og sånn ser det da ut med leppestift. Som du ser så er det rødt utenfor leppa også. Det er fordi at jeg traff tydeligvis ikke innenfor leppa. Men hvis dere likte videoen så er det bare å gi den en tommel opp. Og hvis dere liker å se meg lide og alt faenskap, så er det bare å gi den en tommel opp og abonnere på kanalen. For det er helt gratis. Og nå som vi sitter inne i karantene og holdt det på å si, eller selvpålagt karantene, eller bare gjør som myndighetene sier, håper jeg. Jeg håper for Guds skyld at dere hører på anbefalinger og råd og lovene som har kommet i det siste angående koronavirus. Tre viktige regler som jeg husker på er: vask hendene godt og nøye. Stå 1 meter avstand mellom folk. Og det er ikke jeg som bestemmer, men jeg bare skulle ønske at folk faen meg kunne ta tak i ting, sånn at vi blir kvitt den dritten her fortere enn fuck, liksom. At du drar på fest og sier at det ikke var en fest. Ta og legg deg, liksom. Helt ærlig. Kan dere ikke være så snill og delta på denne dugnaden vi har sammen for fellesskapet? Og for det andre, jeg driter i om du har det bra. Om at du ikke sliter hvis du blir smittet, men folk i risikogruppa, det er tid å gå utover. Så hold deg til faen meg hjemme hvis du er syk. Er det så jævlig vanskelig? That's me, and now I'm going to put some ice cubes on my lips. Så tusen takk for at du så på videoen, og så snakkes vi i min neste. Ha det bra!